Du, Grete, nå synes jeg vi skal kjøpe ny bil. Ny bil? Er du gal? Det har vi da ikke råd til. Jo da. Det er bare et spørsmål om å planlegge litt bedre. Jeg orker ikke den gamle bilen lenger. Nå er den på verste igjen. Og det er tredje gang i år. Snakker du om å planlegge? Har du sett alle regningene som ligger i skapet? Hvis du tar telefonregningen, kan jeg betale strømregningen. Jeg tror jeg har nok penger på kontoen. Noen av de andre regningene synes jeg er litt unødvendige. Vi trenger for eksempel ikke abonnere på 2 aviser. Jo, det gjør vi. Jeg har lyst til å følge med i det som skjer. Dessuten er det viktig for ungene. De har bruk for aviser når de skal gjøre lekser. Hør nå her. Jeg har snakket med banken, og de kan gi oss et ekstra lån.